Hei, jeg og Magnar skal på frokostseminaret 6. juni. Det stemmer, Fredrik. Og der skal vi snakke om byggestenene i en digital tjenesteplattform. Og hvordan dette kan bli en arena for innovasjon som gir deg enda større gevinst. For å tilfredsstille forbrukernes krav om mer innsyn i hele verdikjeden, må man kunne tilgjengeliggjøre informasjon. Skal du få til det, så må du ha en digital tjenesteplattform i bunn.